بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دي تريس بوخسمولن إي جرافن آف شيخ هيثم سرحان حفظه الله انتيد لغلاغه I profetens moské. Han begynner boken slik Bismillahirrahmanirrahim. All lovprisning tilhører Allah. Vi lovpriser Han, søker Hans hjelp og søker Hans tilgivelse. Vi søker tilflukt hos Allah. Fra det onde i oss og fra det onde som stammer fra våre gjerninger. Den som Allah veileder, kan ingen villede. Og den som Allah villeder, kan ingen veilede. Jeg bevitner at det er ingen som er verdig tilbedelse unntatt Allah. Han er én, han er uten partner, og jeg bevitner at Muhammed er hans slave og sende bud.

Studerer vi tawhid, islamsk monoteisme? Fordi tawhid er grunnen til vår eksistens. Allah aksepterer ingen gjerning uten tawhid. Ingen entrer paradis unntatt monoteister. Tawhid er grunnen til at gode gjerninger blir økt. Tauhid er en grunn til at synder blir slettet. Tauhid fører til veiledning og komplett trygghet. Tauhid er en grunn til å oppnå indre ro. Tauhid er en grunn til at man oppnår shafaa, ah, forbønnen til profeten. Hvorfor studerer vi denne boken først? Våre rettskafne forgjengere og lærde av islam begynte med denne velsignede boken på grunn av de store nyttene den inneholder. Som et resultat er dette den viktigste kunnskapsboken en student av islam begynner hans reise med. Man bygger resten av den islamske kunnskapen på dette som et fundament. Vi følger veien av våre lærde, slik at vi kan oppnå den rangen de oppnådde. I, I tillegg til det er denne boken ekstremt viktig for alle folk siden den inneholder de store fundamentene som man må tro på med overbevisning uten noen form for tvil. Forfatterens bøker er preget av følgende og klarhet. Hvert punkt er ledsaget. Med et bevis eller fler. Han nevner punktene generelt, organiserer dem og nevner deres antall. Deretter begynner han med forklaringen. Han ber mye for leseren og lutteren av hans bøker. Hva er de tre grunnleggende prinsipper? Oppsummert, de tre spørsmålene i graven. Hvem er din herre? Hva er din religion, hvem er din profet? Hva er fordelene ved å studere de tre grunnleggende prinsipper? Hvis du studerer de tre grunnleggende prinsipper, og deretter praktiserer dem, og deretter tilkaller til dem, og deretter observerer tålmodighet på kunnskapen, praktiseringen og tilkallingen, vil du ved Allahs vilje, besvare spørsmålene i graven. Denne boken er delt inn i fem deler. Del én, de fire essensielle punktene. Suratul Asr. Del to, de tre viktige punktene, kategorien av tawhid. islamsk monoteisme. Del tre, viktigheten av å studere tawhid Del fire De tre grunnleggende prinsipper, spørsmålene i graven Del fem Avslutning Del én De fire essensielle punktene Punkt én Kunnskap Punkt to Praktisere den Punkt tre Invitere andre til kunnskapen og praktisering. Punkt 4. Tålmodighet med problemene som rammer en pga. kunnskap, praktisering og invitasjonen til islam. Del 2. De tre viktige punktene. Punkt 1. Tauhid av herreskapet, og tauhid av navnene og attributtene til Allah. Punkt 2. Tawhid av tilbedelsen. Punkt tre avstå fra politisme og dens folk. Del tre viktigheten av å studere tawhid. Det er svaret til spørsmålet Hvorfor studerer vi tawhid? Del fire De tre grunnleggende prinsipper, oppsummert. De tre spørsmålene som blir spurt i graven. Hvem er din herre? Hva er din religion? Hvem er din profet? Del fem Avslutningen Den starter fra utsagnene til Forfatteren. Når mennesker dør, vil de bli gjenopplivet, og varer til slutten av boken. Alhamdulillah wa salatu asselamu ala rasulillah. وعلى اله وصحبه اجمعين